98% løsningsgrad på ubetalte faktura uten å bruke inkassobyrå. Høres det for godt ut til å være sant? Det har jeg full forståelse for, men det er faktiske tall for bedrifter som bruker kreden. Og her er det interessante uten noen form for magi. Vi har bare et system som følger opp med en gang en faktura passerer forfall. Lurer du på hva løsningsgraden din kunne ha vært, eller hva du faktisk taper i dag på saker som havner hos inkassobyrå? Gå inn på kredin.no, book en uforpliktende samtale, så ser vi på tallene dine sammen, og hva automatisk purring og kravbrev kan gjøre for akkurat din bedrift. Snakkes!